Welcome to the new vlog. Jeg er her med ingen. Faktisk. Jeg bare greier håret mitt litt. Ned litt. Kom inn. Hallo? Det var ingen der. Hallo? Jeg gidder ikke å åpne. Jeg bare kreter en død. Til hvis jeg er her med Madde. Og jeg har ikke kreter. Jeg har ikke på effekten nå. Hør hvordan det er effektivt, jeg skjønner. Ja. Jeg kan også linke den under hvis... Kanskje da. Jeg kan se om jeg kan ha den i... Jeg tror ikke vi skal flette eller løste, eller jeg tror vi skal... Du kommer flette med på. Jeg? Det er deg? Ja, vi kan ha det som en flettevideo. Det er det. Vi kan kanskje bare si hei, velkommen tilbake. Ja, men det var alt for i dag. Vi ses i morgen, for det er vel liksom natt. Kveld. Så vi ses i morgen. Ok, Vi har akkurat stått opp og gredd håret vårt. Vi har bare på oss det samme. Ja, vi har glemt det da. Men vi kommer bare til å ha på oss det samme i morgen. Fordi, ja, vi kommer bare til å gjøre det kanskje. Vi kommer bare til å ha på oss det samme da. Ja, så vi ses i morgen. Så litt for deg liksom. Ja, vi har akkurat stått opp, så ja. Jeg sa vi kommer til å ha på det samme i dag. Så ja. Jeg må gre håret. Hun har allerede gredd litt håret. Ja, ja. Så ja. Ja, vi skal lage en flettevideo. Flett. Nei, jeg lager ikke en ny en. Fordi? Jeg lager alltid en video. Basta. Ja, men da skal vi lage en flette video. Så da kommer vi tilbake når jeg er flettet. Ok, da har jeg bare flettet en som flettet. Og ja, håret mitt er i forskjellige farger som jeg sa forrige video. Men ja. Hvis dere har sett den forrige videoen min, så er det også en flette video. Men i dag tror jeg egentlig det blir noen flette video. Vi kan heller ha neilagt video. Så, ok, jeg skal først flette venninna mi her. På selvstanga mi. Nå starter det litt. Nå ser jeg børste hår hennes. Hennes tur. Hun og jeg har lagt en liten flette henne her. Hold igjen. Nå må du se frem. Der nede. Greit. Du har den nå? Ja, nå skal jeg ha den. Skikkelig. Det er bra. Hun skulle... Pst. Ja, sånn. Det føltes bare rart ut. Sånn er rundt. Sånn ble da hennes. Jeg har da... Du kan ikke... Jeg har da gjort... Ikke bare vring hodet ditt når jeg gjør det. Og så vanlig der. Perfekt. Det var alt for i dag. Ha det!